Skal vi prøve noe nytt? Skal vi ta en dugnad med quiz? Det ikke så ofte. For hvis dere da kjenner under stolen deres, så ligger det, eller det et ark. Og på det arket så det en rød side og en grønn side. Har du fått feil, så sier fra at det skal være en rød og en grønn side. Den grønne siden betyr sant, og den røde siden betyr usant. Her kommer spørsmålet. Så mange som en av ti nordmenn vil oppleve psykiske helseproblemer i løpet av livet. Sant eller usant? Rødt eller grønt? Masse grønt her. Masse grønt. Litt rødt. Altså sant da rødt, grønt, skjønte du det? Og usant rødt. Fordi her tok 97% feil. Det ikke en av ti, dessverre. Det en av to. Jeg så at regjeringen var litt, burde skjerpe seg på neste spørsmål. Dere var samkjørte da, det skal dere ha. Psykiske lidelser den viktigste årsaken til at unge blir uføretrygda. Sant grønn, usant rødt. Masse grønt, igjen enhet i regjeringen. Det sant. 65% av uføretrygde unge det på grunn av psykiske lidelser. Og så kommer siste spørsmålet. Ved psykiske lidelser så bør man unngå jobb og heller hvile til man frisk. Sant eller usant? Her var det mye rødt. Heldigvis. For det selvfølgelig usant. Arbeid meget god medisin, og det skal vi høre litt mer om nå. For det jo mange som nå sliter med psykiske problemer som også ønsker å jobbe. Og så finnes det metoder som gjør at man kan komme tilbake i arbeidslivet og ikke minst få troen på egne evner og ferdigheter. Og en av de metodene de skal vi få vite mer om nå. Her lederen for Regionalt kompetansesenter for arbeid og psykisk helse, Beate Brinkmann. Veldig godt å se det grønne lappen oppe på det siste spørsmålet. Sjukt god til å jobbe, har jeg kalt innlegget mitt. Fordi det å ha en alvorlig lidelse, også kanskje en kronisk langvarig lidelse, trenger ikke å bety at man ikke kan jobbe. Men man trenger at noen gir tillit og at noen tar sjansen. Jeg vil trekke frem tre viktige poeng. Individuell oppfølging, bruk av det ordinære arbeidsliv og oppfølging over tid. For å illustrere så vil jeg vise noen korte filmsnutter om hvordan vi jobber med individuell jobbstøtte til mennesker med både moderate og alvorlige psykiske lidelser. I de her filmsnuttene så får dere møte Daniel. Han var pasient ved psykoseteamet ved Nordland sykehuset. Dere får møte jobbspesialisten til Daniel. Dere får møte arbeidsgiveren til Daniel. Det filmene viser situasjoner som oppstår under forløpet til Daniel når han skulle jobbe. Her han. Livet mitt har endret seg ganske mye siden jeg begynte å jobbe. For eksempel, jeg føler at jeg gjør noe om dagene. Jeg føler at jeg har noe å gå til, rett og slett. Det ikke å sitte hjemme og se i veggen. Det mer fepp i jobb og jobbrevene. Noen ganger så jobb det aller viktigste. Og for noen så det ekstra viktig når man opplever sykdom. For jobb betyr et sosialt fellesskap, det betyr struktur i hverdagen, og det betyr at man en del av noe. Når vi ansatte i helsetjenesten møter mennesker i krisen, så jobben vår å gi hjelp og kurere og dempe symptomer. Men noen ganger så må vi lære oss å leve med lidelsen, enten det høyt blodtrykk, diabetes eller det å høre stemmer. Dette sykdommer vi kan gå på jobb med, og noen ganger så det nettopp jobben som gjør at man blir frisk. For oss alle så står god livskvalitet høyt, og for veldig mange så innebærer det et ønske om å få lov til å delta i arbeidslivet. Vi har et ansvar for å inkludere de unge i arbeidslivet, også ungdommen som ikke tør å tro på det selv, fordi at livet så brått har stoppet opp for en sykdom har rammet de. Han Daniel, han hørte mange stemmer, han var sterkt plaget, og han fikk hjelp fra et psykoseteam. Han hadde hull i CV-en, og han var på papiret kanskje ikke den mest attraktive jobbsøkeren til en arbeidsgiver. Men det var før arbeidsgiveren fikk lov til å bli kjent med Daniel. Jobbspesialisten i psykoseteamet jobbet sammen med Daniel om å finne rett arbeidsplass og rett arbeidsgiver. De samarbeider med psykologen og med NAV-lederen. Det ikke tilfeldig at Daniel ble pizzakokk,
fordi at det var en jobb som interesserte han, som han hadde lyst på. Og finne ut av hvilke interesser man har, og hva man har å tilby en arbeidsgiver når man står i en vanskelig livssituasjon uten tro på seg selv, det ikke lett. Det ikke sikkert en samtale på et kontor eller en interessetest løser det her. Men direkte kontakt med arbeidsgivere og arbeidslivet, det gir noen svar. Og kanskje må også vi rundt tåle å bære litt av selvtilliten. Tåle å ha kraft og trua på at den enkelte har noe å bidra med. Jobbspesialisten til Daniel, han fikk ordnet en møte med en arbeidsgiver. Og det var ansikt til ansikt, og det utgjorde en forskjell. Han Daniel, han fikk en sjanse, han fikk tillit, og han fikk jobb. Ikke arbeidspraksis. Og vi har god erfaring med tett samarbeid med arbeidsgiverne. Når de får treffe ungdommen, så er det ikke hullet i CV-en de ser. I IPS så er det ofte tett samarbeid med arbeidsgiver. I forkant, underveis, og ikke minst i oppfølging etterpå. Han Daniel, han startet en jobb. Og nå skal vi se et klipp som viser en hendelse etter en periode i arbeid. Og det sier noe om hvorfor oppfølging etter ansettelse er så viktig. Hei, Frank. Det Daniel som ringer. Jeg har lyst til å slutte inn helvetes jobben. Oi, oi, oi. Hva er det som skjer? Hva er det for noe? Det har blitt veldig mye feil i det siste, og jeg har ikke lyst til å være her lenger. Det går ikke. Men det er greit, Johanne. Men hør nå, stå nå ut. Vakta skal komme og hente deg når du er ferdig på jobb. Nei. Nærmere om en time. Hvis ikke, så er jeg funkt allerede. Om en time? Ja, ok. Men da må du vente her til jeg kommer. Jeg nå ringer Anne Rolf, leder din, og sier hva som skjer. Så tar vi et møte og så finner vi ut av det. Ok. Ja, da. Ok. Hva nå? Dette var fredags ettermiddag. Hjelp til å få time hos psykologen eller NAV-lederen om en uke, over helga, om en måned. Neppe. Noen problemstillinger må løses der og da, sammen med arbeidsgiver. Nå har jeg lyst til å vise dere hva som skjedde en time etter at Daniel ringte den telefonen. Jeg er jo her nå fordi at Daniel ringte meg. Jeg sier at han skal slutte jobben en gang, han er ferdig med å forlate nå. Ja. Derfor kommer jeg så fort. Kan du fortelle meg litt, Daniel, hva du sa til meg i telefonen? Går det bra, det? Ja. Det har nok blitt ganske mye feil i det siste. Ja, vel, ja, for det har vært masse feil av igjen. Det har vært mye kaos her. Hvorfor blir det sånn? Vel, det er egentlig hovedsaken etter at vi fikk de nye pizzaen. At det ble veldig mye feil. Er det på grunn av det at vi har skiftet menyen? Det kan gå til. Ja, for at vi har ikke... Jeg husker ikke at vi blåste opp de store menyene. Ja. Eller fra når det forrige gang. Og nå har vi bare hengt opp de små menyene. Ok. Det er det som er casen du greier for å lese. Det kan godt være. At det er vanskelig for deg å lese det som er på ny menyen. Ja. Her ser vi et glimt av hvordan arbeidsgiver, jobbsøkere og jobbsusist går løst på det konkrete problemet. Og når de snakker om det, så er det ikke så vanskelig som de trodde. Og dette tette samarbeidet er veldig viktig både for arbeidsgiver og jobbsøker, fordi at det er det som gjør at man tør å ta sjansen og både få tillit og gi tillit. Så hvordan gikk det med han Daniel etter dette? Siste klippet vi skal vise med han Daniel. Nei, men da må vi bare få blåst opp, og så lage større menyer. Først og fremst, hvis det er det som er casen. Ja. Ok, ja, for dette har pågått tre uker. Hva tid skiftet dere menyer? Ja, det er cirka tre uker siden vi skiftet menyer. Ja. Men da har vi løst det. Ja. Jeg har gått ut og inn av ganske mange forskjellige tiltak. Når jeg kom i IPS, så var det nesten rett i arbeid og oppfølging. Og den oppfølgingen har jeg for så vidt enda. For våre sted så har det vært kjempepositivt. Vi har fått en lojal arbeidstaker. Jeg kommer til å ha ham her i forhåpentligvis mange år fremover. Da er ikke jeg som arbeidsgiver noe negativt innstilt til noe sånt. Nå tør vi å tenke litt større tanker, og det er veldig bra for pasienter. Når jeg kom i jobb, så fikk jeg vite hos faren min når de skulle gifte seg at han var stolt av meg. Og mora mi er stolt av meg, og bestemora mi er stolt av meg. Og broren min er stolt av meg. Det er drømmejobben, rett og slett. Det er så artig å jobbe der.
vår tjeneste trenger først og fremst å få sjansen. De trenger individuell oppfølging over tid, og de trenger å få lov til å føle at de verdsatt og få lov til å bidra med noe. For det det inkludering handler om. Takk for meg.